skal vi nå? Det, nå skal vi se på at Yngve knuser Rita Ottervik og neglisjerer Kristin Dahlberg Hauge og blir en tydelig og klare ordførerkandidat på Trondheim. Tror du vinner debatten, Maria? Kan du tro det, Mari? Yngve. Det blir nok Yngve, ja. Vi vil frem et forslag som viser hvordan man kan få til enda flere avganger. Sørg for å få flere avganger i rushet, for eksempel på femmer som er helt sprengt. Men da bruker de som er såkalt i miljøkamerater da pengene fullstendig feil. De bruker pengene for ineffektivt KT-trafikk til Byåsen. Og så sørger de for at alle andre i byen får et for dårlig tilbud. De Høyre mener egentlig det ganske enkelt. De eldre, de er gamle nok til å bestemme selv. De må få lov til å bestemme hvem som skal komme hjem til dem og stille dem og gjøre de tjenestene som er i deres eget hjem. Den valgfriheten fortjener dem også når de er ganske. Rita Ottervik styrer Trondheim kommune i blinde. Resultatet av det en økonomisk jojo som rammer barnevernet, som rammer rusomsorgen, som rammer spesialundervisning av skolen. Trondheim trenger et ryddig flertall som tar ansvar.